Hei, jeg heter Alexander, og dette er dagens andakt fra Storsalen. Jeg leser fra Salme 1. Salig er den som ikke følger lovløses råd, ikke går på synderes vei, og ikke sitter i spotteres sete, men har sin glede i Herrens lov, og grunner på hans lov dag og natt. Han er like et tre plantet ved rennende vann. Det gir frukt i rett tid, og løvet visner ikke. Alt han gjør skal lykkes. Her får vi en oppskrift på hvordan å leve det gode liv. Det er noen ting vi ikke skal gjøre, og så er det noen ting man skal gjøre. Man skal ha sin glede i Herrens lov, og da er man lik et tre plantet ved rennende vann. Og alt du gjør skal lykkes. Ja, det virker jo rett frem og ganske greit. Jeg vet ikke om jeg alltid klarer å følge det, men jeg kjenner en del mennesker som jeg vil si passer denne beskrivelsen ganske godt, som i hvert fall følger opp, følger denne oppskriften. Men er alt de gjør vellykka? Ja, det spørs hvordan vi ser på det. Når jeg leser denne beskrivelsen, så tenker jeg faktisk på Jesus, at denne passer han veldig godt. Han hadde sin glede i Herrens lov, og han grunnet på den dag og natt. Ja, vi vet at han søkte stille tid bort fra folkemengdene, bort fra disiplene, for å være alene med Gud, og han kjente jo skriftene veldig godt. Var alt det Jesus gjorde vellykka? Ja, det spørs hvordan vi måler. Hvis vi tenker karriere og status og hvor godt likt man er, så er det ikke sikkert han var så vellykka. Livet hans endte jo i en forferdelig ydmykelse, en ydmykende død, en pinefull død. Men historien slutta ikke der. Den er faktisk ikke over enda. Det fortsatte med oppstandelse, med himmelfart, og nå sitter Jesus på tronen i himmelen, og nå legges mer og mer under hans føtter. Til en dag så er han konge over alt. Så det er potensialet. Sånn sett så er det alt det Jesus gjør vellykka. Og jeg tenker denne salmen her kan hjelpe oss til å tenke over hva lykke er. Hva betyr det å være vellykka? Og hvis vi grunner på Herrens lov, dag og natt, så kan det hende den vil være med å prege oss og gjøre noe med det vi tenker er verdifullt. La oss be Herrens bønn. Vår far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Og ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.